vi direkte inne fra sluttspillet, første kampen til TSI i sluttspillet her. De kom jo på tredjeplass i Troms-Nordland-divisjonen, og har jo hatt noe svekka lag egentlig sammenlignet med det de har hatt tidligere i sesongen, men nå har de jo børsta støv av Geir Olav Knudsen. Spilt på en del sesonger. Når vi ser, så har de jo Ringreven som Ole Åsli som er i duell her da, med kaptein Hans Georg Sem på Hammerfest. Det vil jo være en 100% avgjørende kamp der her, for Hammerfest, de må jo vinne denne kampen her for å kunne gå videre i, til en semifinale i morgen, så det de er nødt til å gå ut av startblokkene i høyt tempo. Og TSI, de ønsker nok å revansjere det noe middelmådige sluttspillet de hadde i fjor. De har kapasitet til veldig mye mer enn det de har fått til, i hvert fall siste sesong. Jeg kan jo også nevne at denne kampen her blir ikke samme produksjon på som det var i kampen mellom Narvik og Hammerfest tidligere i dag, da produksjonssjefen vår, Daniel Johansen, er ene dommeren som dømmer denne kampen her. Da. Han dømmer for øvrig kampen i lag med styreleder i regionen, Stig Nordmann. Slag til Hammerfest i en helt ok posisjon ute på siden her. Klarer ikke å utnytte den situasjonen, og nevneverdig er får et skuddforsøk fra presisspiller Sivert Mathisen, men det blir ingen stor farlighet av det. Jeg sier de prøver seg litt frem, men det er fortsatt litt stillingskrig i kampen her, så det har ikke blitt noe klar tendens på hvem som styrer her. At det kviler et ganske tungt ansvar på Kristoffer Lysberg i denne kampen nå, da han er jo en av de store pådragsgiverne i laget her gjennom en årrekke og har vært en garantist for poeng for TSI de siste 4-5 sesongene. En stor sjanse fra kaptein Martin Johansen på TSI, men den går ikke utenfor målet til Bjørn Tore Kristiansen, som har relativt god kontroll på situasjonen. Så jo i siste kampen at Hammerfest genererte mye sjanser, men klarte ikke helt å få fullført avslutningene. Det siste tredjedelen var ikke presisjon helt der den burde være, så de hadde bare tre skåringer i forrige kampen, selv om det utifra en del muligheter av det oppspillet de hadde klart burde ha kunnet hadde et høyere antall skåringer på tavla. Kommer til TSI opp her på høyre kanten, spiller nummer 37. Thomas Christensen, han forsøker et skudd der, men det gikk så mye her. Også en tidligere Ringrev forsvar her. Tidligere, han er jo Ringrev, kan man vel enda si. Håvard Fause prøver å legge opp ballen her til Kristoffer Lysberg. Driller ballen videre her, tilbake til Fause. Ruller godt her nå til TSI og prøver å finne åpninger foran mål.
blir litt dårlig passning fra Lysberg tilbake til Larsen Dahl her, men de kontrollerer ballen godt og har egentlig begynt sånn smått å få et lite overtak i kampen. Der får vi utvisning til TSI, for, nei, Hammerfest. De ryker på utvisning for mange spillere på banen. Nei, det var TSI som fikk utvisningen her. Så nå velger kapteinen ut en spiller som skal zone disse to minutterne for feilbytte. Det er jo sånn regelverket er innebandy at man ikke skal ha mer enn fem utespillere pluss keeper. Man kan jo ta ut keeper nå, og da spille med seks utespillere, men i dette tilfellet så hadde TSI, og der blir det faktisk scoring. Kato Hansen skyter faktisk et kanonskudd ifra rundt 10 meter. Legger han litt uheld fra keeper Tommy Mathisen på TSI. Han er borte i ballen. Men klar dessverre for TSI å ikke hindre den ballen inn. Da er altså stillingen 1-0 til Hammerfest. Litt imot spillets gang, men det er sånn det går av og til. Vi ser om Frans Møller fortsetter. Han slapp i forrige kamp og har god kontroll som back her. Får et frislag med seg. Vi ser om Hammerfest klarer å spille klokt. Det er litt dårlig involvering av spill nummer 21, Truls Andresen her. Andreasen, han går seg inn i trøbbel. Det er vanskelig å finne av to spillere som står rett foran meg. Pause ventet ut HF sin spiller her for å lete etter åpninga. Det kommer en lengre ball opp her etter hvert. Blokkert akkurat de siste sekundene før han får avsluttet. Men TSI de fortsetter med den nærmest beleiringen de har hatt. En veldig god redning av Bjørn Tore Kristiansen. TSI de får frislag imot seg rett foran sin egen benk. Spilt i 6 minutter av første periode av den andre kampen i sluttspillet her i Tromsø. Kjørte seg oppover lang siden, men Erling Larsen Dahl klarer å lese han og tar ballen ifra han. Det er nok med at TSI styrer ballen. Kristoffer Lysberg spiller ballen opp til Larsen Dahl igjen, så han er litt uheldig med passningen sin. Og, Kine Karolusen er og plukker den opp og får frislaget med seg i den situasjonen. Beste for Hammerfest i forrige kamp. Kom ned i banen nå og leter etter oppspillet her.
til David Pettersen, spiller via kaptein Hans Georg Sem, som spiller tilbake til Pettersen. Fast de spiller seg inn I litt trøbbel her, men der får de vel en fordel, og får ikke helt avslutninga, men de drar fordelen riktig tilbake der I dommeren. Får de skuddmuligheten fra cirka samme posisjon som Kato Olsen skåret 1-0 på her for noen minutter siden. Frans Møller kommer til å legge alt I skudd der. Ja, får passe videre til unge Robert her. Og et skuddforsøk fra Even Enoksen. Går via en spiller og ned I rundvaltet. Litt skummel passning inn her nå. Kaptein Martin får mulighet til å komme opp I banen, men det blir brutt av forsvaret til Hammerfest. Leita etter skuddmulighetene her, men Frans Møller god I forsvaret I denne kampen. Nå rydda unna I stor stil. Viser stor rutine her. Sjekken som vinner løpduellen av godt vokste Ole Åsli. Og den borti over 20 år yngre Robert Thomassen her. Det Fause setter... Nei, det ikke Fause, det Thomas her som setter litt sperre for Robert ikke kommer seg forbi. Ikke helt enig med dommer Johansen der, men det ikke av betydning. Så vi skudd på mål fra Hans Georg Seme. Det plukket keeper lett, selv om han har litt trafikk foran seg. Kristoffer Thomas å bryte ballen ganske godt foran her, og prøver å stresse PSI, men går ikke helt til der. Kato Olsen bryter og skyter han. Nei, blir blokkert rett foran her, men de prøver HF. De prøver å komme seg opp, men det vil seg ikke helt følge den siste tredjedelen. Lysberg kommer med et skudd fra distansen, han får ikke noe luft under ballen her, så det lett for Bjørn Tore Kristiansen å plukke det skuddet. Greit frem og tilbake her, men det jo fortsatt 1-0 til Hammerfest, og TSI klarer ikke helt å utnytte. Så her får vi et godt skudd ifra Kristoffer Thomassen her, men keeper Mathisen med på den. Klarer Thomas å stjæle ballen fra Ole Åsli, men det ser ut som TSI klarer å rydde opp I situasjonen. Åsli får med seg ballen oppover, men får frislaget med seg I situasjonen. Han trør på kølla til David Pettersen. Nei, det ingen store forskjellelser ute og går her, men det har ikke vært det helt store å ta I denne kampen. Her. Så det ryddig kamp så langt. Vi ser om kombinasjonen Larsendal for å se vidt broren til elitesøyspiller Erling Larsendal som spiller her for TSI. Stein Vegard Larsendal. Får vi skudd fra Kristoffer Lysberg, men det vil seg ikke helt med avslutningen av den.
Thomas Engelid prøver å lete frem med god passning, men HF står godt på dem, så det vanskelig for dem å komme frem I banen. Følger bak til Frans Møller som løfter barn videre til Truls og Vesen her. Det går drillig til forsvaret, men det blir slag I situasjonen her, og TSI får mulighet til å kjøre bytte og flytte seg frem I banen. Passningen som klarer å åpne veldig komprimerte og gode forsvaret til Hammerfest. Ole Åsli kommer nå alene opp for prøve av skuddet, men det blir blokkert. Får skudd på mål her, Frans Møller god å rydde opp der også. Får en fordel her for TSI, avventende utvisning. Hammerfest klar å holde ballen ennå. Nå har Hammerfest tatt ut keeper, så de står 6 spillere ute mot det. Der kommer utvisningen. Det blir 2 minutter før vil tro gjentale forseelser. Det var I hvert fall 2 slag på rappen her. Det ble 2 minutter for gjenta det forskjellige. Det jo en regel som har vært borte fra lovteksten I et par år. Intensjonen med regelen har jo eksistert I alle årene, men den kommet tilbake som utvisningskode. Så det jo rett og slett det at det var først en situasjon her der det var et slag, og så roper fordelen på det, og så kommer det et slag rett etterpå. Da har du en gjentatt forstyrrelse av spillet, og utvisningen kommer av den grunnen. Nå må vi se om de klarer å utnytte dette overtallet like bra som de gjorde I sted. Det frislag I... Til TSI I rundvante. Sjøen Morten Sommerby kommer opp her og prøver å finne passningen inn, men den får ingen adresse, så Aske Ørsheim spiller opp ballen her. Spiller litt ball med Kato Olsen, prøver å lete etter passning for å få åpnet opp forsvaret. Stilla ikke opp I noe, ser ut som noe veldig definert overtalsformasjon, men virker som at de kjører de vante rekene sine og leter etter åpninger for å få skudd. Får vi et greit avslutningsforsøk fra David Pettersen, men den går like over målet for keeper Tommy Mathisen. Et minutt igjen av utvisningen, og stillingen fortsatt 1-0 til Hammerfest. Nå har TSI ballen I angrep, men Hans Gjørgsheim klarer å bryte den og sette fart opp over midtbanen. Leter etter skuddmuligheter, han får en liten dytt nøst av balansen, men det ikke noe å blåse for det der. Kato Hansen kanskje prøver å skudde, nei, han spiller ballen videre over til her til Hans Gjørgsheim. Prøver treffstangen, går ut. Ja, Larsen Dahl prøver å spille ball.
dobles ifra Hammerfest, og de går skjerende ut av duellen. Leita etter skuddet, det er 15 sekunder igjen av overtallet. De prøver å finne muligheten, men det vil seg ikke. Det blir frislag til det jeg sier litt for hard i ryggen her fra David Pettersen. Og det er... Ja, det var to dårlige involveringer først av TSI og så av Hammerfest. Og der er TSI fulltallet igjen. Det er 5 minutter igjen av første periode. Vi innslag til Hammerfest som benytter sjansen til å bytte femmeren sin. De prøver seg fremover, men det vil seg liksom ikke helt med bevegelsen. De får avsluttet der, men keeper er med på notene. Prøver å sette i gang med en lang ball opp her, men ryddes opp av Lars Kral her. Nok en gang skudd fra TSI, men det blir litt for løst til at det skal gå forbi en meget god distansen i målet. Kristiansen har jo nå 8 skudd på seg denne perioden. Har jo da så klart 100% redningsprosent denne perioden her, mens Tommy Mathisen har 75% redningsprosent. Spiller med ganske høy risiko i forsvar her til TSI til tida, så de må løfte seg litt opp her hvis ikke de skal bli straffet av et HF som er ganske god på kontra når de får muligheten. Brudd ifra TSI, men keeper er igjen med på notene her. Skuddet ifra Thomas Engeli. Han har vært ganske aktiv de siste minutterne for TSI. Ser ut som Hammerfest roer litt ned. Det er klokt det her med å gjøre det nå. Nå har det vært litt mye havari frem og tilbake her. Er lurt av dem. Hammerfest må jo som sagt vinne denne kampen for å ha en sjanse til å gå videre til semifinalen i morgen og møte enten Alta eller Bodø. De møtes jo klokka 4 i dag for å avgjøre hvem som skal spille mot førsteplassen og andreplassen i denne pulja her som består av TSI Narvik og Hammerfest. To minutter igjen til vi tar første pause. Lugga fortsatt litt på TSI. De har mye av spillet, men de får det ikke helt til. Lysberg prøver å få ballen inn der. Der kommer et skudd igjen ifra Engeli her, men det vil seg ikke. Bjørn Tore Kristiansen er fortsatt med på notene. Der er han nær å slå ballen inn i hånden. Vi får se om Hammerfest klarer å ri av stormen denne første perioden. Nå har de jo lagt et OK grunnlag for å kunne
sikker seg en plass i semifinalen. Vi er jo fortsatt avhengig av at jentene har bedre målforskjell, eller at TSI også taper mot Norvik senere, da, men at resultatet her skulle stå seg da, for lag. Et minutt igjen, og TSI, de prøver stadig å lete etter denne muligheten som skal åpne opp for å få en scoring på Kristiansen i mål, men foreløpig så er han enten god å redde, eller så er de gode i forsvaret og blokkerer unna. Kato Olsen klarer å rydde unna, Georg Sem kommer opp, legger ballen tilbake, Pettersen som skyter, og det går i hjelmen til Mathisen på mål for TSI her. Skuddet på målet, men det går like utenfor, og det ser vel kanskje ut til at Hammerfest klar å ri i land den ledelsen til pause. 15 sekunder igjen av perioden, så ja, nå kommer det åpning for Ole Åsli, men Kristiansen er på den og Hammerfest prøver å løfte opp, men Pause er å plukke av den. Åsli leter inn til kaptein, men det er 1-0 etter første periode. Da går vi til en liten pause, så kommer vi tilbake igjen om 10 minutter. Der er vi i gang. Se om TSI har lagt om noe taktikk her, eller om de prøver å kjøre på i samme leie som de var i første periode. HF prøver å sende litt i angrepet, men de blir brutt på midten. Han skal jo se miste ballen, og det er et svagt forsøk. Ja, det blir frislag imot, litt for hard i Svante der egentlig. Ikke helt å bryte opp det. Nå kommer TSI på en sjanse. Det blir skuddet. De får innslag. Etter passningen blir litt for dårlig, så kommer Fest klar og kommer opp litt i press. Thomasen prøver seg, men Åsli kommer vinnende ut av den duellen. Stor sjanse sannsynligvis til Hammerfest, for Åsli er å rydde opp i forsvaret der. Hadde blitt en enorm sjanse der hvis ballen hadde gått klar til Aksel Sandvold. Da hadde han stått på åpent mål, så da hadde han nok med stor sannsynlighet stått 2-0. Lysberg spiller til Fause, som spiller tilbake til Lysberg. Prøver å
finne alternativ her. Rysberg virker litt irritert over at det er lite bevegelse på topp ifra medspillerne sine på TSI. Kommer passning igjen da her, og Larsen Dahl prøver. Men en våken Bjørn Tore Kristiansen er ute og plukker den før det blir noe farlighet av dette. Og med en høy ball er ofte i veldig dårlig oppskrift når det er Fause som er involvert i situasjonen. Han har en enorm rekkevidde, så skal man ta Fause så må man kanskje ta han på tempoet. Du tar han ikke en mot en. Er det dømt obstruksjon? Og TSI får fordelen, så vi ser om Ole Åsli finner den rette passningen. Får vi avslutning fra Jon Morten Sandby, men den blir litt for løs. Nei, låsing av kølla bakfra av kaptein til TSI, Martin Johansen her. Og der er muligheter til Hammerfest fra Chris Ove Thomas. Nei, men det blir vi er litt på måfå, det er backhandskuddet der, så den går utenfor, men ballen holder seg i spill. Spillet trangt, veldig trangt, når jeg sier, så de blir de klarer å komme seg ut av situasjonen. Men kvaliteten er ikke helt der, og Hammerfest får innslaget og gjør byttene, og sett nu på den litt yngre angrepstrekka si som prøver altså. Her er godt skudd ifra Engelig, men igjen en god Kristiansen er på den. Denne gangen redda med hjelmen. Pressa høyt på Møller, men det går bra. Det blir mye klabb og babbi fra begge lagene her. Det er ingen som har kontroll på ballen. Det er slag mellom spillerne her, så det er ikke noe å blåse for det. Der får vi frislagssituasjon. Ånett som får frislaget med seg, og Hammerfest stiller opp med Kristoffe Thomassen foran målet. Han skal blokere Mathisen der, mens Kato Olsen legger an til skudd. Vil ha ballen ut og til David Pettersen, men han skyter like over målet. Spilt i 5 minutter i denne andre perioden mellom Hammerfest og TSI. Det er samme kampbilde som det egentlig har vært gjennom gjennom hele kampen, egentlig. TSI styrer egentlig spillet en god del i første to tredelene av banen, men de får ikke helt avsluttet. De gode avslutningene får de ikke. Her er de litt uryddige i forsvaret, og men de klarer å rydde opp her nå i HF, men de skal ikke være for utrygg her før det plutselig smeller fra TSI. Truls
Andreasen litt uvørn i forsvaret, men de klarer nå å få klarert ballen ut og flyttet ganske godt etter med laget her nå. Even Enoksen står i press, men TSI klarer å spille over. Ånett går i duell her og går forstyrret av spillere såpass at de får ikke avslutning. Der får Hammerfest fordelen og avslutter like utenfor av Aksel Sandvold. Det var en enorm sjanse for Hammerfest. Får nok litt for god tid til å tenke over hva han skal gjøre der, Sandvold. Så da går skuddet utenfor. Stor mulighet for Hammerfest til å gå opp i en 2-0-ledelse. Egentlig mistet ballen her, og Thomasen prøver å jakte etter den. Det ender opp med at ballen går tilbake til Mathisen i målet, og Larsen Dahl spiller opp til Engeli som leter etter passning. Her Fause får ballen inn i midten og spiller over til Engeli igjen, men Hammerfest står godt på TSI, så de klarer ikke å finne åpningene for å få den avslutningen de er på jakt etter. Ruller godt her nå TSI, men det er god forflytning av Hammerfest hele veien, så spørsmålet er om Hammerfest makter å stå ut løpet hele kampen nå på stillingen 1-0. Det er jo veldig åpent her nå. Det er de heldige at ballen ikke går gjennom forsvaret til en helt umarkert. Og her kommer Thomas, og det er faktisk 2-0. Det er passning fra Chris Ove Thomassen og scoring av David Petters. Den ene sjansen til Hammerfest som de trengte, og klarte å spille ut Mathisen i målet her. Det var godt spill, de bryter av ballen og setter fart med den enorme farten de har. Her får vi en ny sjanse, det er stor mulighet av andre rekka til Hammerfest fra Aksel Sandvold som prøver å spille ballen opp til Ånett, men Ånett setter ballen like utenfor. Det var også veldig lik situasjonen som vi så i sted som det blir scoring på, men her omsetter de ikke sjansen. Jeg har fått litt av vitamininsprøytning her til Hammerfest. De springer godt her nå, den ungdomsrekka deres. Ånett jobber godt på, presset Åsli. Som er rutinert, får kølle mellom bein her, og frislag. Engeli stiller seg på topp for TSI kommer ned og møter ballen. Fause spiller over til han igjen. Får litt rotasjoner i laget her. Larsen Dahl står oppe og venter på krysspassningen, men kommer aldri. Lysberg får ballen, skyt, men ja, han får to sjanser, men det blir aldri på mål. Og HF bryter her, kommer i angrep. Ja, Sandvold forsøker seg, men til Enoksen jakta etter Larsen Dahl, men klarer å spille seg fint ut og får støtte fra Fause i forsvaret. Ja, ny fin redning av Kristiansen her etter skudd med litt skru i fra TSI.
utvisning til nummer 17 på TSI, nei på Hammerfest. For Ånett får to minutter for låsing av kølla. Så får vi første overtallet til TSI i denne matchen her. Så ser vi om de klarer å utnytte det. Da fikk HF Finneband igjen utvisning. Det var nummer 17, Ånett, Vevik, Andersen. Det er jo Hammerfest, de har jo 50% uttelling på overtallet sitt. Det er uryddig av TSI. Hammerfest kommer i angrep, men det er dårlig utnytt av David Pettersen her. Lysberg spiller opp ballen til Martin Johansen her. Får ballen tilbake, ser etter passningen over til Engelig kanskje. Ja, får egentlig ballen. Han passer over, men det blir for mye spredt i den til at kaptein Martin får truffe ballen her på direkten. Halvspill kamp nå, og det er ett minutt igjen av utvisningen. Der får vi skuddforsøk fra Lysberg. Den går godt utenfor. Fause jakta inn i midten. Lysberg får to HF-spillere på seg, men spiller seg ut. Engelig prøver å skudde, men Bjørn Tore Kristiansen er med på notene der og redder forholdsvis enkelt. Vi er 30 sekunder igjen av overtallet, og HF prøver å komme seg ut. Pettersen forsøker seg på Åsli der, men Åsli klarer å spille ballen videre til Lysberg, som får skuddet på Bjørn Tore Kristiansen, men han redder også den. Her får vi innslag til Hammerfest med 13 sekunder igjen av deres undertall. Mathisen er ute og plukker ballen etter en lang passning fra Kato Olsen der. Og Hammerfest er fullt hold i. Det ser akkurat ut av det målet. Og Engeli får mulighet til å lete inn etter. Der blir det straffe til TSI. Etter litt for hard involvering i forsvaret av Hammerfest. Kato Olsen hadde vel som var involvert i situasjonen her. Nå får vi se om Bjørn Tore Kristiansen er mann for oppgaven til å fortsatt ha 100% redning. Det er det jo Engelig som skal ta straffen her. Det er, reglene i år er jo sånn at du ball eller mann må bevege seg fremover. Ser vi om han prøver seg her. Der får han skåringa. Veldig bra straffeslag av Engelig her. Det er stillingen nå 2-1 etter at TSI har stanga. Nei, TSI har stanga ganske lenge imot forsvarsmuren til Hammerfest. Det er jo Bjørn Tore Kristiansen har jo fortsatt en formidabel statistikk i denne kampen. Han har 94% redning her, for han har fått 18 skudd på seg denne kampen. Det er jo ingen tvil om hvem som har spillet og de. Fordi jeg sier sjansene, men de spiller jo godt på her, TSI, men det har vært en god keeper. TSI må jo fortsatt jobbe med å få komme seg helt inn i kampen. Enda et skudd fra distanse. Det blir litt for enkelt av Åsli der, men de må bare fortsette.
ingen scoring uten skudd, så det vi må bare kjøre på. Vi har et overspilt, han litt for hissig på grøten, og lukket skudd fra distanse. Det virker ikke helt som at de har trua på det de gjør ute på her nå, til jeg sier. Det er litt lite trøkk i avslutningen deres. Får vi forsøk fra Hammerfest. De jobber så på Frans Møller. Spiller ballen over. Robert Thomassen har ballen for med seg et frislag der. Og de bytter og setter på den giftigste rekka, sier Hammerfest. Kristoffer Thomassen stiller seg som sedvanlig foran mål for å prøve å blokkere keeper. Hans Kjøsheim møster ballen her. Kristoffer Lysberg kommer opp. Spiller ballen hjem til Fause, som returnerer ballen til Lysberg. Leter etter passningene. Engeli som eneste målskårer for TSI så langt til sluttspillet. Får ballen. Får avslutta, men det blir for enkelt. Får vi et skudd fra Engeli, og han skyter ned egen spiller, Sivert Mathisen her. Larsen Dahl forsøker et skudd fra distanse, men det blir blokkert. Kaptein Skjøvsheim i sin egne bein i det han på tur opp i bana. Men ja, TSI de er dyktige. Jeg mener, beklager det. Hammerfest, de er dyktige på å jobbe tilbake ballen. Her får Kristoffer Thomas muligheten å stjele ballen ifra Blåslim, men igjen er avslutning av David Pettersen over der. Det er de forspilte sjansens kamp av Pettersen her. TSI kommer opp her med Mathisen, får spilt over til Fause. Engeli får ballen til, ja, blir svak passning over. Kristoffer Thomassen kommer opp her. Får ikke spilt ballen skikkelig over til kaptein Hans Georgsen, men forsøker seg. Det bølger litt frem og tilbake her nå, men det er, vi sier fortsatt TSI som har initiativet i kampen, men man har jo sett i tidligere kampen i dag også at Hammerfest de kommer plutselig. Kommer Kato Olsen i driv opp langs siden her. Han har jo et veldig bra skudd når han kommer i den posisjonen som han er i der. Lang ball på Fause, som tidligere nevnt. Dårlig idé. Zombie prøver å snike seg opp langs venstre siden her. Får ballen nå, sett fart opp og forsøker seg på en passning inn. Ole Åsli kommer løpende, men ja, han får ballen med seg og får mulighet til å bygge opp her.
drilling i forsvaret, leter etter passningene. Jeg står veldig i ro på topp på TSI akkurat nå. Og Hammerfest har et helt nydelig tilbakeløp her. Hammerfest prøver seg, men skulder mot skulder. Og, men Hammerfest rydder opp igjen, får ballen tilbake. Jeg sier de prøver presser opp her, og det resulterer i at de får ballen. Har vi tre minutter igjen av denne andre perioden, og stillingen er 2-1 til Hammerfest. Kampbildet er jo det samme som det har vært hele tiden, men de har jo en veldig dårlig uttelling på sjansene til å si de burde jo egentlig har hatt flere mål med tanke på antall skuddforsøk de har hatt, men sånn er det. Der er jo en høy uttellingsprosent av skuddene til Hammerfest her. Hammerfest i forsøk kommer opp her med Pettersen. Han leter inn etter passning, altså se om vi får bytte. Nei, det er kaptein Sem som får den, han får ballen med seg i rundvante. Larsen Dahl er og dytter litt i ryggen på han, så han får frislag. Og leter nå etter avslutninga. Kato Olsen får avslutta, men blir blokkert. Og TSI får en hurtig avslutning av Kristoffer Lysberg, men nok en gang er keeper riktig plassert og plukker skuddet relativt lett. To minutter igjen av perioden her, og vi ser vel ikke noen endringer i kampbildet, men jeg vil jo vise deg hvordan en tredje periode til TSI vil være. De har jo tradisjonelt sett hatt sin svakeste periode i tredje periode, så det vil jo vise seg. Får vi muligheter fra Lysberg, men han skyter igjen utenfor. TSI har nå hatt over 20 avslutninger på mål, men fortsatt bare en scoring, så de har noe å jobbe med uttellingen sin. TSI prøver å sette fart opp, men de blir presset av Hammerfest i kalde løperekke. Det ungdommene på rekka her springer mye. Mista Kølla må plukke den opp før han kan delta i spillet igjen. Hvis ikke så ryker han på to minutter. Siste minuttet i andre periode er nå. Og fortsatt uendret stilling. Åsli prøver seg, men det blir en svart passning inn der. Aksel setter fart opp i bana, men det blir en svart passning bak igjen. Passningen fra Frans opp i bana, og klar å komme seg løs. Kanskje vi får en siste avslutning fra Hammerfest før perioden er over om nu knappe 10 sekunder. Og det er en stor mulighet helt på slutten av perioden her nu, men det renner ut i at det er 2-1, og vi tar en pause. Minutter å spille i andre omgang, så er stillingen 2-1 til HF Innebandy over TSI. Og da er vi i gang med tredje omgang av denne kampen.
så vi tilbake igjen på beklag det, men sånn går litt tregt i svingene av og til når man bare delvis har revet noen killes her. Får vi se om TSI klarer å bryte tendensen som de har hatt tidligere med at de ofte har en svak tredje periode. Hammerfest på siste siden hadde jo ganske mange sjanser i forrige kampen, helt på slutten, som, eller, det ble nesten sjanser å ta det, men de fikk aldri utnyttet situasjonen helt. Spill i denne kampen. Det har vært mer angrep enn det han gått i. Mathisen plukket ballen, og der har vi faktisk fått en liten endring fra TSI-serien. De har suttet inn på Geir Knudsen, som har spilt for både BK 9000 og Bodøen, Bendiklubb, Hammarøy og TSI. Det jo en av de godt rutinerte spillere her i Norge. Han allerede første bytte han har. Han involvert i avslutning her. Der er Kristiansen litt Kristiansen ute og fumler litt med ballen, men det går seg til. Ja, Knudsen er involvert tidlig her og prøver å omsette markere seg. Ja, vinner målen nå, slipper for å slutte. Og der ligger han i mål, og det er 2-2. Det var et faktisk riktig bytte av trener på TSI i alle Tunesvet her. Sett inn Geir Knudsen. Markere seg tidlig etter bare 2 minutter. Over 2 minutter i perioden her. Det er gamle guttene som merker seg ut her. Stillingen 2-2. Yes, da fikk vi en scoring fra TSI sin side. Og det var Ole Magnus Åsli som skårte med pasning fra Geir Olav Knudsen. Da er plutselig nødt til å angripe, men TSI vil jo Hammerfest vil jo absolutt prøve å gå for en seier her, så nå blir det en helt åpen kamp her, vil jeg tro det. Spørsmålet er hvem som tør å risikere mest fremover. Det er TSI som har stått godt etablert egentlig hele kampen, men ikke klart å utnytte de nå over. Vi har hatt i kampen her nå 24 avslutninger på mål, og to av dem har gått inn. Så de 80% av skuddene går inn, mens på vi har jo Tommy Mathisen har sluppet inn 2 her på 7 skudd. Det er jo tydelig at TSI er noe mindre giftig enn det HF er. Ser de prøver å drille opp her nå TSI, men de blir presset stadig bakover av Hammerfest. David Pettersen prøver å presse opp her i samband med Chris Ove Thomasen. Se om det vil bære frukter, men det blir for stillstandet. Vi hører det ropes fra benken til TSI at det ønskes mer bevegelse. En bevegelse kommer, men det blir for lite.
i duell med Kato Olsen går jeg sier seierne ut da. Ser ut som TSI de prøver og ja, får fordelen der. Det blir forstyrret i avslutningsøyeblikk, så de trekker dommer Johansen tilbake, så de får startet spillet der forseelsen skjedde. 15 minutter igjen av den andre kampen, som sannsynligvis vil vise seg å være veldig avgjørende for utfallet av Tullia. Fause og Lars Dahl har spilt en god kamp i forsvar for TSI, så det skal godt gjøres å bryte igjen på dem, men ingenting er mulig, men de må prøve å unngå de her lange passningene opp på Fause, for de plukker han med en gang. Her kommer Robert Thomasen opp her. Fause er lang i armene og plukker den ballen ifra. Her kommer Kristoffer Lysberg opp, og han får avsluttet på backhand, men den går like utenfor målet til Bjørn Tore Kristiansen. Frans Møller rydda opp her bak, får TSI løftet seg opp. Ja, de får flyttet seg opp i banen. Fra Truls Andreasen her. Ole Åsli ligger lura ut i vantet her og vil ha passninga. Her kommer bevegelsen ifra TSI. Åsli leter passninga over til ja, det Geir Olav Knudsen får ballen. Han kan jo også kjøre Zorro. Jeg vet ikke om Hammerfest er klar over det, om de har den muligheten til å forsvare seg mot hvis de kjenner til det. Får vi en liten skade på Jon Morten Zombie, og får krølla i bakhodet fra Aksel Sandvold her. Sett vanligvis med å involvere Lysberg i midten, så spiller hun ut og prøver å spille vegg videre, men det lykkes ikke denne gangen. Vi ser Lysberg kommer bak mål, prøver å finne passningen inn foran, men Hammerfest flytter føtten bra. Forsøk og brudd fra Jon Morten Zombie her, men det forsvaret til Hammerfest er fortsatt med på notene. Frislaget til Hammerfest her, Zombie blir litt for risig på grøten inn i situasjonen her med Ålnes her. Og her kommer det en skuddmulighet til Even Henoksen, men det blir for svagt.
Knudsen. Det der forskuddet etter passning fra Ole Åsle med dagens høyeste klarering. Utenfor av Lysberg her. Ser ut som at TSI forsøker å sette litt høyere tempo i kampen for å prøve å drepe ham, men foreløpig er Hammerfest veldig med på notene i forsvaret her. Følger godt. Arsenal forsøker å finne skuddmuligheten her. Kommer Lysberg og treffer stanga, og ball går ut. Sen får akkurat ikke kontroll på, men David Pettersen jobber ballen godt inn, og Kato Olsen blir litt forstyrret i forsvaret, nok til at han mistet ballen, men han klarer å få rydda ut ballen som passelig her. De rydda i hvert fall ut til at TSI må begynne på nytt. Leter etter ballen over til Lysberg som går inn og skyter, og den går utenfor. Han har ikke hatt presisjon med seg i dag. Se Hammerfest om de klarer å sette et lite press opp der nå på TSI når vi snart går inn i kampens 10 siste minutter. Får vi frislag til Hammerfest. Forsøk å få ballen inn foran mål til Kristoffer Thomassen, men kommer David Pettersen og stjæler ballen. Blir presset, men klarer å bevare roen, og leita etter passning veien. Ja, han vinner tilbake. Veldig bra stjert av David Pettersen her. Men der er det dårlig involvering igjen, og det blir litt for svak avslutning. Forsøk fra Ørjan Forfang, men som veldig mange andre skudd i dag har vi enten gått over eller litt for svagt på mål. Svak passning inn, så får Lysberg spille ballen over til Engeli som skyter, men det er en nydelig redning av Bjørn Tore Kristiansen. Vil påstå ligge høyt i kurs for å få banens beste premie i denne kampen. Kommer det vel sannsynligvis en lang ball fra Frans Møller opp her, ja. Gjør det. Fause vinner ball, men han mistet. Og vi får et forsøk av Aksel Sandvold her, men mistet ballen. Over til TSI, som begynner å bygge opp på nytt igjen når det er 7,5 minutter igjen av kampen. Åh, der er det ikke redning. Det er annullering av skåringen. Forsøk på skåringen fra kaptein til TSI, Martin Johansen her, men han står i målgården når han skårer. Og der får vi en timeout ifra
Hammerfest. Da tok HF en timeout. Eller svagt etter timeout, så Geir Knudsen jobber godt I vante, men det blir innslag til Hammerfest. Gade Olsen legger ballen opp til Pettersen her, som blir obstruert I vante. Og TSI nummer 16 får Jon Morten Zombie for 5 minutter for hardt spill langs vant. Ett ord, timing. Da har jo Hammerfest fått en enorm mulighet til å avgjøre kampen her. Nå blir de å spille I overtall I 5 minutter, mindre de klarer å gjøre noe dumt selv og få utvisning. Så de burde klare å avgjøre kampen her, Hammerfest. Til TSI, det var på Jon Zombie, nummer 16. Flyttet opp ball til Lysberg, som leter etter Engeli, som posisjonerer seg bak målet. Han tår ballen og spiller tilbake til Lysberg, som ballen går tilbake til Fause. Fause spiller over til Åsli. Jeg tror det ser nesten ut som at det motsatt, at det HF som spiller I undertall her akkurat nå. De klarer ikke å få tak, men der kommer Kato Olsen og bryter Lysberg. Nå får vi se om de klarer å etablere et angrep her, men de gjør det ikke. De for upresis. Han skal gjøre et forsøk, men får ikke til. Kristoffer Lysberg utfordrer Kine Karoliusen her, men det ender opp med at Bjørn Tore Kristiansen får ball. Det nå 7 minutter igjen av kampen, og 3.44 igjen av den 5 minutter utvisningen som ble gitt til Zombie her. Men TSI spiller veldig bra her i undertallet sitt. De, akkurat så de har bestemt seg for at de virkelig skal utnytte dette undertallet som til sin egen fordel. Her får blir det dømt en duell I rundvante. Ballen spredt opp I netttaket på å legge seg I målet til Bjørn Tore Kristiansen. Får vi en duell mellom Engeli og Olsen. Men går Engeli seirende ut av. Se, vi får passning bak her til Ole Åsli, som spiller ballen videre til Fause. Fause blir presset bak her og får frislaget med seg, der Pettersen løfter kølla hans. Åsli spiller opp til Lysberg. Lysberg får ballen over til Engeli. Engeli legger ikke an til skuddene, prøver å finne noe. Lysberg får en dårlig passning av
Hammerfest, om det blir innslag til PSI 5 meter oppe for det offensive krysset. Engelig spiller ballen, leter etter passninger, løfter blikket, finner Fause bak. Spiller opp til Lysberg som mister ballen. Kato Olsen tar det med ro. De har 2,5 minutt igjen av utvisningen, så de prøver seg, men de blir litt for utålmodige. Her får Kristoffer Thomassen en mulighet, og der får ganske eksem enda en sjanse, men det vil seg ikke. Det blir det frislag til TSI. Og vi ser om TSI klarer å ria de siste 2 minutterne i under 12. Det ser ut som de har jo hatt ball mer enn det Hammerfest har hatt i de her 5 minutterne her, så det er jo et, jeg vil si det er svagt utnyttet. Overtall. Her er det et greit skudd fra Engelig, litt uventet. Når Tore Kristiansen sitter der, heldigvis på rett plass for Hammerfest. Og det er Sem med dårlig passning inn her. Fause Raida frem, men blir brutt av Karolusen her. Ser ut som, der går, får vi bytte hos TSI og kaptein Martin Olsen. Mistet ballen til Pettersen som spiller videre, og der er det scoring til Hammerfest. Det er Hans Georg Sem som skårer på passning fra Chris Ove Thomassen. Da fikk de endelig utnyttet situasjon. Det er, siden det er gitt 5 minutter utvisning i denne her, så nulles ikke den ved scoring. Så de er fortsatt 4 mann på banen for TSI i 1 minutt og 16 sekunder igjen. Og det er 4.27 igjen av kampen. Så, men mistenker at Hammerfest trenger i hvert fall en scoring til for å kunne ro kampen i land. For jeg tror hvis denne stillingen står seg, så tror jeg det overrasker meg om ikke TSI klarer å få noen sjanser for å få en uavgjort her. Så jeg vil nok ha malet på det siste minuttet av overtallet her for å forsøke å få den doblingen av ledelsen her. Åsli er rutinert i forsvaret her, prøver å signalisere til Larsen Dahl hvordan han vil ha at han skal sprenge her. Martin tegn her til TSI løfter ballen opp, og men Frans Møller får ballen, jobber seg oppover her. Eller Enoksen er litt kok i kålen her, så får beskjed om å rosa ned. Møller spiller opp. Og vi får avslutningen, men det blir for svak av Enoksen. Nå har vi 10 sekunder igjen av utvisningen, og det er TSI som er i angrep her. Larsen Dahl kommer til å forsøke skuddet, men det blir blokkert av Frans Møller. Frans Møller har ryddet opp i stor stil denne kampen her. Der er TSI er da fulltallig igjen. Zombie som fikk utvisningen kommer inn, og det første han gjør når han kommer inn her er å få en assist. Stillingen er nå 3-3. Det var Sivert André Mathisen som utlignet her mot HF. Og det var som jeg sa det, at jeg trodde HF sannsynligvis kom til å trenge 2 skåringer i denne 5-minuttersperioden for å kunne få seieren i denne kampen her. Men nå er all bets are off. Det er 3 minutter igjen av kampen. Stillingen er 3-3. Vi er akkurat like langt som vi var når vi startet kampen. Her blir det brutt. Sem kommer. Er avventende straff. Ja, det er avventende utvisning. Det blir 2 minutter til
kaptein Martin Johansen for låsing av kølla, eller det slaget de får for, skal vi se hva dommeren signaliserer. To minutter for slag i situasjonen her. Det er urutinert å gå inn i situasjonen her. Har ikke sjans å nå ballen, og dommeren har ikke noe annet valg enn å gi den utvisningen. Forsøkte seg på skudd direkte der, HF, men... Og den har vist seg det at TSI er jo god i undertall, så det er kanskje ikke nødvendigvis en negativ ting at de får en utvisning helt på slutten her. Kristoffer Lysberg driver godt med ballen her, får over til Engeli. Engeli går inn, ser ut som han prøver å skudde, og det er scoring! Det er uheldig av en ellers god keeper, Bjørn Tore Kristiansen, som får skuddet på seg. Den går i stolpen, spredt ut, og Kristoffer Lysberg står der og bare prikker den inn. Og som tidligere nevnt, så sa jeg det at Hammerfest sannsynligvis trengte to skåringer i det overtallet de hadde med fem minutter. For nå har altså TSI snudd kampen og gleda 4-3. De har vel å merke undertallet. Så TSI har jo, nå trenger TSI bare å være klok og holde ballen, men de har jo et voldsomt moment i undertallet her, av en eller annen grunn, så klarer ikke Hammerfest å utnytte at de nå er oppe i det sjette overtallsminuttet på de siste åtte minuttene. De har skåret ett mål på det. Det stillingen er 1-1 i de minuttene det har vært powerplay her. Det er ett minutt igjen av utvisningen til sinste kaptein her. Og det er ett og et halvt minutt igjen av kampen. Og Hammerfest må skåre mål. Skåret ikke Hammerfest i løpet av de neste 1-20 som er igjen her nå, så er dessverre sluttspillet over for dem. De vil da ikke gå til en semifinale i morgen om dette står seg. Da vil siste kampen mellom TSI og Narvik bare være akademisk interesse for hvem som blir nummer 1 og 2. Forsøk her, Kato Olsen forsøker skuddet. Det blir blokkert av Engeli. Nå er TSI fulltallig. Rødlysen har ballen, spiller ballen bak. Den blir plukket opp av Lysberg. Lysberg leter etter passningen inn til kapteinen her, men blir blokkert. Det er 25 sekunder igjen av kampen, og vi kan vel ikke si annet enn at det ser ut som at det er over og ut for Hammerfest. Vi prøver å legge opp den siste ball. Her er nå... Ja, det er 10 sekunder igjen. Pettersen forsøk, men han blir brutt av Åsli. Nei, han får ball tilbake. Nå må han skyte hvis de skal ha noe sjanse. Ja, det blir frislag. Det er 3 sekunder igjen på klokka, og Hammerfest har frislag på 15 meter. De forsøk, men ballen går ut. Det er 2 sekunder igjen av kampen. Den skåringen er faktisk godkjent. Og det blir 4-4. Stillingen er nå da 4-4, og kampen trenger bare å avgjøres med at det nå blir tatt en duell på midten, så er kampen ferdig, og det endte uavgjort i denne kampen her. Og da
takker vi for følge I denne kampen her. Det en 4-4 etter en høydramatisk avslutning på denne kampen her. Så anbefaler folk å følge med, og vi går over til kampen mellom Malta og Bodø som startet om 16 minutter. Ja, det synes jeg også, Nure, men uansett så stoppet dem tiden for sent. For dem, klokka gikk for langt. Det gikk to sekunder av tiden, altså. Jo, men det jo riktig uansett, så det har ikke noe å si. Det der spennende, da. Jeg forventet ikke med deg. Nei, jeg hadde aldri. Så har vi de to beste spillene, eller de to beste spillene på hvert lag. Veldig spennende. Og på TSI så har vi Thomas Engelin. Og på HF Innebandy så har vi nummer 10, David Pettersson.